juletradisjoner er å pynte pepperkakehus. Og siden jeg skal bli ingeniør en eller annen dag, så tenkte jeg at jeg skulle lage dette her selv. Så jeg har fått tak i en guide. Som jeg tenkte jeg skulle følge. Ok. Jeg tror vi fikser det der etterpå. En av de store tingene som har preget spillåret 2016 er ikke akkurat et spill, men mer et konsept. Og da snakker jeg selvfølgelig om VR, Virtual Reality. VR var jo da året der VR kom ut til folket, blant annet HTC Vive, Oculus Rift og PlayStation VR. Selv om det kanskje enda ikke har kommet et stort spill til VR, så er teknologien tilgjengelig for de som har lyst til å prøve det. Og etter å prøve det selv, så må jeg si at VR er ordentlig kult. Da å bare ta på seg et headset og gå inn i en verden som egentlig ikke finnes, men likevel føle at du er der, er noe helt spesielt. Det er nå en merke at en lever i fremtiden, folkens. Det begynner å komme en del små VR-spill til både PlayStation og PC, så om du har et headset så har du litt å ta tak i. Selv om kanskje ingen av disse spillene vil holde deg underholdt i flere timer i strekk. For akkurat nå er det litt det som er problemet med VR. Headsetet er klumpete og litt ubehagelig å ha på i lengden, og det finnes enda ingen spill som er store og bra nok til å rettferdiggjøre prisen det koster for VR. Om ikke du har mange tusen til overs og er supergira da, selvfølgelig. Selv om det akkurat nå kanskje ikke er verdt å bruke flere tusen kroner på et headset, så er VR-konseptet veldig interessant. Nå har spillutviklerne mulighet til å ta liksom immersion til et nytt nivå. Jeg tror vi kommer til å få se veldig mange kule VR-spill i tid og fremover, i bare større og større skala. Jeg tror at 2016 bare er starten på det VR har å by på, og jeg gleder meg til å se hva alle disse kreative spillutviklerne klarer å gjøre med mediet. Så da får vel jeg bare begynne å lage dette pepperkakehuset, og så snakkes vi i en senere episode. God lørdag alle sammen. Det er lørdag og det nærmer seg jul med stormskritt. Vi har kommet til 10. desember allerede. Oi, oi, oi. Luka i går inneholdt en oppgave der vi viste nærbildet av tre spillfigurer. De tre figurerne vi skulle frem til var Fox McCloud, Spyro og Mega Man. Fox, Spyro og Mega Man er riktig svar altså. I dagens oppgave skal vi tilbake til normalen. Nok en gang har vi satt sammen to spillfigurer. Vi har klippet og limt litt fra kroppen til to spillfigurer og laget dem om til en helt ny spillfigur. Alt du må gjøre er å kjenne igjen hvem disse to figurene er. Altså ha navnet på de to spillfigurerne du ser på skjermen nå. Svarene sender du til lolbuakonkurranse@gmail.com, og som vanlig så kan du jo sjekke innom nettsida vår hver dag for en helt ny artikkel fra meg og Lars. Vi høres igjen i morgen.